Avslutningen her er en massiv pott på ladies. Det er knektepar som løper inn i essepar. Det blir en enorm pott, og du blir stående på feil side her. Ja, så jeg håpet jo kanskje at noen skulle ryke, for jeg har jo nesten ingenting igjen. Så nå må vi ha litt hjelp her. Og dere har spilt ganske lenge med nå 5 stykker igjen. Er det da tungt at når man sitter og grindet så lenge at det er nettopp sånne setups man løper inn i? Ja, så jeg var ute med Johanna da, men jeg hadde jo kanskje håpet at uten å være slem at noen skulle ryke nå, så... Ja, fordi det var ikke du som hadde knekt ned nå, slik at jeg merket, så den var ved siden av her, og det er ikke så lett å komme seg unna det mot slutten av disse turneringene. Det spiller seg selv, det der. Men du sitter fortsatt med ganske bra med sluttomstek her. Ja, heldigvis. Og hvordan vil du oppsummere finalebordet så langt? Masse pocket-ass. Har det vært det? Ja, hun har hatt 6 stykker på finalebordet. Mm. 6? Har du hatt 6 essepar på finalebordet? Ja. Og et par kongepar og et damepar. Altså, jeg har spilt ganske mange turneringer i løpet av mitt liv, og jeg kan aldri huske, tror jeg, i løpet av alle de årene jeg har spilt poker, at 6 essepar i løpet av ett bord noensinne. Nei, det har nok ikke jeg heller opplevd. Så det er gøy det da. Men nå har ikke alle essepar stått. Det har de ikke. Men du sitter i hvert fall med en bra stack her. Hvem er det? Du skal få lov å spille hånden din også her. Og der ser det ut som det kanskje skal races igjen, vet du hva? Da lar vi disse jentene få lov å være i fred. 6 essepar i løpet av det som er et finalebord, hvor de nå fortsatt er 5 stykker igjen. Det er et kortsnitt som... Det gjør det i hvert fall vanskelig å finne på noen sprell.